Hei alle sammen, mitt navn Anders Gill, jeg en technical evangelist i Microsoft. Dette Tobias Kurbrik, han en Microsoft student partner. Og i dag, Tobias, så skal du vise oss noe fett nå, skal du ikke det? Ja, jeg skal vise en demo senere med litt sånn, laget et enkelt kundebehandlingsprogram da. Men det tar vi nærmere tid på senere. Mot Azure SQL database. Yes. Så det skal vi se på. Men først så må vi se litt på teorien bak hva Azure SQL DB er. Så jeg tenkte å snakke litt først om det. Så det hovedsakelig to måter å hoste en SQL Server Workload i Azure på. Det for det første en Azure SQL DB, og det en SQL DB som native i skyen, også kjent som Platform as a Service, eller PaaS-løsning, eller Database as a Service, og det optimalisert for Software as a Service-applikasjoner som du utvikler, og du vil da connecte databasen din mot. Og Azure SQL DB det tilbyr kompatibilitet med mye av det store når det kommer til SQL Server funksjonalitet. Og så har vi også den andre typen som SQL Server på en Azure VM Virtual Machine. Og det basically en VM-maskin som står og kjører med SQL installert. Også kjent som IaaS, Infrastructure as a Service. Og hvilken løsning som fungerer for deg, det varierer av bruksmønster og behov. Så det viktig å først se på hva det man ønsker å gjennomføre. Og for de aller fleste så holder det jo egentlig med å bruke Azure SQL DB som en platform as a service, gjør du ikke det, Tobias? Jo, det stemmer jo veldig godt. Spesielt for sånn som meg da, som bare vil lage noe enkelt og få det ut der med en gang, så fungerer det genialt med Azure. Det at, ikke sant, jeg trenger ikke vite noe av det som bak. Det eneste jeg trenger å kunne SQL og det programmet jeg skriver i. Nettopp. Ja. Veldig lett og intuitivt da. Ja. Kunne bruke det som en tjeneste, basically. Yes. Og dette med å ha en Azure SQL server i skyen, det krever litt mer vedlikehold, ikke sant? Og det ikke alltid alle som ønsker det. Eller trenger det, for den saks skyld. Ja. Så hva egentlig SQL database? Jo, det jo nettopp dette en relasjonsdatabase. Og den bygget på standardisert hardware og software som eid og opprettholdt, driftet av Microsoft. Det Platform as a Solution Services som vi snakket om. Og da kan du utvikle direkte mot tjenesten, sånn som Tobias skal vise dere senere. Og du får da også mye innebygget funksjonalitet som du også får i utvidet versjonen av SQL Server på en VM. Og du har også mulighet til scale-up, som også en veldig viktig faktor. Eller scale-ut for ytelsesbehov, ikke sant? Det varierer jo. Så det basically bygget for å minimere kost kontra det å bruke SQL Server på en VM. Nettopp fordi du slipper all det hassle med å måtte ta vare på maskinvaren i tillegg, og softwaren som installert på den. Du trenger heller ikke å tenke på OS, eller databaseprogrammet. Så Azure as a database, altså platform as a service, det inneholder jo oppdateringer. Altså oppgraderinger, høy oppetid og backups. Så slipper du å tenke på det også, som veldig kjekt. Og i hovedsak så har du tre forskjellige måter å benytte deg av SQL-database som en platform as a service. Det for det første Basic, som mest egnet for små databaser, og egner seg også godt for testmiljøer, for eksempel hvis du kun trenger én service knyttet opp mot den omgangen. Og Tobias kommer til å vise deg litt om den Basic-funksjonaliteten senere. Og så har du også Standard, som fungerer som en go-to-option for de fleste skyapplikasjoner, og den støtter også flere spørringer samtidig fra flere webapplikasjoner. Det hvis du krever litt mer, ikke sant, fra databasen. Og til slutt så har du Premium. Det state of the art, top notch, krevende applikasjoner som har koblet opp med mange instanser oppe. Det design for hastighet og egnet for store, tunge prosjekter. Takler alt, ikke sant? Her har du scale-up. Her snakker vi virkelig scale-up, og her snakker vi mange antall transaksjoner. Det rett og slett egnet for virksomhetskritiske applikasjoner, da, og krever det beste av det beste. Og alt dette blir jo rangert på en eller annen måte, og det blir rangert ved hjelp av DTU-er, eller DTU, som i bunn og grunn fungerer som hestekrefter for databaser. Veldig godt abstrahert. Og den nyeste databasen til dags dato, da denne filmen ble laget i hvert fall, en V12-versjon av SQL-database som inneholder et sett med nye funksjoner. Da. Det kan dere lese mer om i linkene jeg kommer til å linke til i beskrivelsen. Så,
Vi har allerede snakket litt om hva som egner seg for hvem, hva en platform as a service database kontra en infrastructure as a service database. Så jeg føler at det på tide med en demo, så at de får en virkelig hands-on experience på hvordan dette fungerer. Ja, det, da kan vi hoppe dit egentlig. Ja. Ok, da til prototypen. Det vi skal lage nå, eller det jeg har laget da, en kundebehandlingsapplikasjon, hvor du har en database, da en SQL-database, et table med kunder, hvor vi har et par kolonner da i dette tablet, som blant annet en ID som automatisk settes av databasen, som da vil øke for hver kunde som legges til denne listen. Vi har også et fornavn, etternavn og en balanse, kontobalanse da. Saldo. Ja, en saldo, rett og slett. For å starte da, så tenker jeg vi går inn i Azure, og så skal vi sette opp denne databasen. Det finner vi det i sidepanelet her, og vi finner det på SQL databaser. Vi tar da og legger til en ny database, som vi kan kalle noe sånt som kundebehandling. Ja, det greit. Kan vi sette opp en ny server til det her? Og den kaller vi noe lignende. Et login-navn. Oi. Og da setter jeg bare et passord som blir fundamentals 123. Og slapp helt av, folkens. Han kommer sikkert til å bytte passord senere, eller legge det hele. Fjerne det. Så det ikke nytt å prøve seg. Ja, og der så vi forresten dette med V12-versjonen da. Ja. Som du trykket ja på. Kan jo gå inn her igjen egentlig. Nettopp. Skal vi se her, så har vi da vi valgte location, og så valgte vi da West Europe for å få nærmest mulig oss. Og så har vi en V12-server. Som innholdt en nyeste versjon. Nettopp. Ja. Og så tillater vi også Azure Services å koble til serveren da. Videre skal vi ta og sette den til at vi starter med en blank database så klart, og så går vi til pricing tier, som vi da, ettersom det bare et testprosjekt og veldig lite, så holder det veldig fint med basic. Og der har vi dette med, jeg nevnte at du har basic, standard, premium, ikke yes, sant? Yes. Og for dette så tror jeg en basic database vil holde. Holder veldig fint, ja. Optional configuration, trenger vi ikke endre noe på noe. Så kan vi også lage en ny resource group da til denne her, som vi bare kaller kundebehandling også resource group. Den eksisterer ikke, da tar vi en. Jeg bruker Bispark subscription mitt, men dere bruker jo det dere har, så klart. Good. Og da deploys SQL-databasen i bakgrunnen. Ja, og da kan vi egentlig bare hoppe inn i Visual Studio. Let's do it. Alright, da vi inn i Visual Studio, og det første vi skal gjøre å faktisk koble til Azure og databasen vår. Det som viktig å gjøre da først å være sikker på at du faktisk logget inn i Visual Studio med den Microsoft-kontoen din som koblet med Azure. Det kan du se oppe i hjørnet her. Videre skal vi til Server Explorer, hvor vi da kan se at jeg har Azure min subscription her, med alt innholdet. Hvis den, ja? Ja, hvis den ikke kommer opp der da, databasen din, og yes, i hvert fall ikke SQL databases, så det nettopp fordi du ikke har enten installert web developer tools, som altså veldig vitalt i dette aspektet akkurat nå, eller SQL Server Object Explorer, så anbefaler å ha begge disse to tingene installert da, ja, sånn at SQL Server databases faktisk kommer opp der. Ja, og hvis ingenting av hele den Azure-greier ikke kommer opp, så er det bare å trykke på det skivikonet og legge til subscription manuelt. Da kan vi ta og åpne kundebehandlingsdatabasen. Da høyreklikker vi og Open in SQL Server Object Explorer. Da ber den oss om å legge til en ny firewall rule til denne PC-en, slik at akkurat den kan koble seg til. Da. Og det vil vi så klart gjøre. Da ber den om pass.
Ja, det var bare fordi jeg trykket to ganger at den kom opp. Det ser ut som det gikk fint. Og da var passordet fundamentals 123. Det skal han få lov til å huske. Og så kobler vi til. Bra. Og da dukker den opp på venstre side her. Yes, og da ser vi inn i SQL Server Object Explorer og ikke Server Explorer lenger. Og når vi har den her da, så kan vi ta åpne den, og da vil vi jo, fordi som du husker i sted, så valgte vi jo blank setup, at ingenting er på den, og vi trenger jo i hvert fall ett table, så det tar vi og lager nå da. Da går vi inn i databasen og finner mappen tables, høyreklikk på den, og add new table. Da venter vi på at designer loader. Ja, og det kan ta litt tid. Alright, da den lastet inn, og som du kanskje ser, så har jeg jukset litt og fått inn dette her. Det vi da har gjort vi har laget et nytt table med navnet kunder, som da har disse kolonner jeg snakket om, blant annet da ID, som en int, som har en unique identifier, og den økes automatisk, som vi sa, og det det vi da har her som beskriver denne funksjonen, altså at den starter på 1, og så vil den øke med 1 for hver kunde som legges til. Vi har også en fornavnkolonne med, som det en varchar, altså en tekst med maksimum lengde 50, og med default-verdi Ola. Etternavn helt lik, bare at den nordmann som default. Og så har vi også en saldokolonne, som det en decimal, med default 0. Videre så kan vi egentlig da gå til selve programmet. Og før du går videre, hvis du bare går tilbake koden her, så det litt viktig å se at dette ikke SQL. Dette TSQL, Transact SQL. Og dette noe du skriver mot MSSQL-database, i og med at det det som kjøres i skyen, og ikke MySQL for eksempel, da, som du kanskje er vant til fra før. Ja, og en annen viktig ting vi glemte jo det å faktisk publishe dette her til databasen. Og hvordan gjør man det? Jo, det veldig greit. Du har en update-knapp oppi hjørnet her. Så får du opp et lite vindu som bare må jobbe litt. Og det den gjør nå at den sier, ok, dette det skriptet jeg har lyst til å eksekute mot databasen. Høres det greit ut? Ja, og da trykker du klart bare update. Yes, som vi ser da, så har vi vår Windows Forms-applikasjon her. Vi da har en enkel liste som laster inn alle kundene våre, hvor man da kan velge kunder. Og om man velger kunder, så vil da dataen for den valgte kunden vises i denne kundegruppeboksen. Du har da ID-en som vises her, og den kan ikke endres. Og så har du fornavn, etternavn og saldo, og disse verdiene kan endres. Og deretter trykker oppdater, og den lastes opp, og deretter fyller inn og laster inn den nye dataen til listen. Man kan også legge til og fjerne kunder. Vi kan ta kjøre gjennom og ta en liten prototyp på det her. Og for å gjøre det her, så trenger vi først og fremst connection string til databasen, som vi bare må legge inn i koden her helt øverst. Hvordan finner vi den? Jo, da må vi tilbake til Azure-portalen, og det finner vi jo egentlig veldig lett ved å gå inn her, velge vår SQL-database, så går vi videre her til connection strings, hvor vi da har ado.net, som den vi ønsker. Kopierer den, og går tilbake til Visual Studio. Vi limer den inn her, lagre... Og det som litt viktig, er nettopp dette med passordet, fordi i den connection stringen så har du et felt du skal fylle ut, og det veldig viktig, der du ser your password here. Ja, veldig lett å glemme akkurat den her, fordi Azure vil jo ikke gi deg passordet i klartekst, så da går vi her og bare erstatter den med fundamentals 123, som var passordet vi satt i sted. Og da vi klare til å kjøre. Da kan vi kjøre. Da har vi her, ser vi at vi ikke har noen kunder akkurat nå, men vi kan prøve å legge til en. Gjør den som forventet og legger til Ola Nordmann som en kunde-ID på 1. Vi kan også da endre navnet hans til Jan. Så kan vi også gå opp her og gi han litt penger for eksempel, og oppdatere dette. Så ser vi her at vi får inn den nye, eller oppdaterte kunden da, som Jan Nordmann. Vi kan også legge til flere kunder her. Ser vi at ID-en øker automatisk. Vi kan også fjerne kunder, så kan vi også legge merke til da, at ID-en her høyeste 4. Og selv om vi da fjerner 4, vi kan fjerne 3, så legger vi til en ny igjen. Så vil da den nye hoppe rett på 5.
Ok, så den faktisk aware om dette. Ja. Og det tilbake til den TSQL-skriptet du skrev, stemmer ikke det? Nettopp. Dette noe jeg ikke trenger å tenke på i det hele tatt i klientkoden. Databasen tar seg hånd om det 100%. Fantastisk. Veldig derlig. Veldig bra prototype, Tobias. Veldig slick interface. Det virker så lett, det å koble seg opp mot en tjeneste og sånne ting, men hvordan det dette ser ut i bakkant? Hvordan koden her? Det egentlig veldig greit. Vi kan starte med å bare se på, vi har laget en egen struktur for kundene våre, som da bare en basic som holder på alt av informasjonen de har, altså ID, etternavn, fornavn og saldo, og med en enkel konstruktor som bare setter disse verdiene med en linje. Den viktigste liksom, kjernefunksjonen her er oppdater kunder, og det den gjør er at den bare laster inn alle kunder, eller den fjerner alle kunder som lokalt i klienten, og laster inn på nytt. Og det gjør den også da med listen, fjerner alt som der, og laster inn. I form 1 så har vi denne private variabelen som er en liste med alle kundene, så disse lagres der, og så kan de refereres til fra listen vår. I oppdater kunder så tar vi først og setter tilkoblingen vår og bruker da denne connection stringen. Videre så lager vi en ny SQL kommando og fester da denne tilkoblingen til den, men vi åpner ikke tilkoblingen enda, det gjør vi senere. Vi tar også og setter kommandotypen til text, og så setter vi da kommandoteksten til select all from kunder, altså vi velger alle objekter, ber om å hente alle disse fra kundetablet vårt. Deretter tar vi og åpner tilkoblingen og kobler oss til, og så tar vi også og eksekuter da denne kommandoen og gir resultatet til dette leserobjektet. Så tar vi og klarerer alle kunder fra denne variabelen i form 1 og laster inn alle nye og konstruerer de her da. Så tar vi også gjøre det samme med listen og laster disse da inn fra denne kunderobjektet og putter det inn i listen sånn at brukeren kan se det. Vi har også en selected index changed event for denne listen, så hver gang vi endrer hva vi har valgt, så vil dette kalles. Og det vi først gjør da er å sjekke om vi faktisk har valgt noe, altså om denne ID-en indexen minus 1 eller ikke, og hvis den minus 1 så ingenting valgt, og da bare disable hele denne gruppeboksen for kunden sånn at kontrollene ikke kan accesses. Hvis det faktisk valgt en kunde, så tar vi og enable boksen, og vi tar og setter verdiene i disse UI-kontrollene til verdiene fra kundeobjektet i denne variabelen i form 1. Videre så har vi også denne legg til-knappen, og her den bygd opp veldig likt som denne oppdater kunder. Alle funksjonene som innebærer med å snakke med databasen utrolig like. Og her ser vi igjen at vi setter av den tilkoblingen, lager en ny kommando, og setter tilkoblingen til kommandoen, og også kommandotypen tekst her også. Men selve kommandoteksten litt annerledes, for her vil vi legge til et nytt objekt, og det gjør vi ved å si insert into, altså table kunder. Og så vil vi bruke inserte da kolonnen med kolonne fornavn, etternavn og saldo. Da kan vi legge merke til at vi ikke vil bruke ID, for denne behandles jo automatisk av databasen, så det trenger vi ikke gi. Så setter vi verdiene Ola, Nordmann og Null. Hadde jeg egentlig ikke trengt det heller, ettersom, som jeg nevnte tidligere når vi var i SQL, TSQL, så var dette en default value der også. Riktig. Videre så åpner vi tilkoblingen og eksekuter da denne kommandoen. Så tar vi og kjører denne oppdatert kunderfunksjonen på nytt, sånn at vi bare får lagt til den nye og lastet inn alt som på nytt da. Fjern kundeknappen, også veldig lik dette her, hvor vi da sjekker om vi faktisk har valgt et objekt først, og hvis vi har valgt en kunde, så kjører vi gjennom og gjør akkurat samme som i de andre funksjonene, altså vi setter opp denne tilkoblingen, kommandotypen, men igjen så denne kommandoteksten litt annerledes. Her så sier vi delete from kunder, og så sier vi dette where ID lik, altså kunde-ID'en lik kunde-ID'en på det objektet som valgt i listen vår.
og deretter execute vi den, og da vil dette objektet fjernes når den kjøres da. Til slutt så har vi oppdatert knappen. Den fungerer veldig likt igjen. Vi ser om vi har faktisk et objekt valgt. Og så tar vi og setter tilkoblingen igjen, helt likt på nytt. Men igjen så er denne kommandoteksten annerledes. Her kjører vi oppdater i kunder, og så setter vi da fornavn til det tekstboksen med fornavn er lik, og samme etternavn bare for etternavnstekstboksen, og saldoen til det saldoen er lik i UI-kontrollen da. Og så setter vi dette til det objektet hvor ID-en er lik det objektet vi har valgt i listen da, akkurat som vi gjorde når vi fjernet et objekt. Cool. Og det var prototypen vår. Det var koden. Ja. Det virket veldig lett og intuitivt, for å være helt ærlig med deg. Ja, veldig greit å oppsette. Du ser det er mye av det samme som går igjen da. Ja. Så hvis du kan teknikken, ja, da har du det. Da sitter det. Og best av alt, vi gjør denne koden her tilgjengelig, det prosjektet her tilgjengelig på GitHub. Linken finner du i beskrivelsen. Så tusen takk for at du kom, Tobias. Det var veldig hyggelig. Så ses vi i flere filmer i Azure Fundamentals-serien vår. Yes.